Nok en gang så ønsker vi velkommen tilbake for veldig, veldig mange av dere til seminar i offentlige anskaffelser. Det vel, jeg sa ikke, jeg vet ikke hvor mange år det blitt, men det jo et, blitt en tradisjon for oss i hvert fall. Fire frokostseminarer hvert år, og et halvdagsseminar i juni, pluss da noen konferanser også i Stavanger og Trondheim. Dere har sett meg før. Dere har også sett Vilde og Frida før. Men vi har fått en ny mann ombord som jeg har tenkt å presentere for dere før vi liksom kicker i gang. Og det en ny partner hos oss i Arntzen & Børs. Svein Terje Tveit. Kommer fra advokatfirmaet Thommessen. Og også i likhet med meg nærmest ja, vi skal ikke si 100%, men i hvert fall stor del av hverdagen går med til å jobbe med offentlige anskaffelser. Hvor lenge har du gjort det? Det har gjort i 11 år. Ja. Så sånn sett så har vi toppet laget. Totalt sett. Både Vilde og Frida kommer tilbake sterkere her nå. Ikke i dag, men senere. Vi to kommer til å dele disse to timene mellom oss. Jeg kommer til å starte ut, og da kommer jeg til å starte med tema leverandørsamarbeid. Og så vil Sven Terje ta over i del 2 og snakke om, hva skal jeg si, lovlige direkte anskaffelser, der hvor det ikke nødvendigvis krav til konkurranse. Men før jeg starter på leverandørsamarbeid, så det også en liten bolk som innledningsvis, som vi pleier å ha, i forhold til hva som nytt. Først og fremst så har dere jo helt sikkert fått med dere at Statens innkjøpssenter, det jo til evaluering og kommer ut med strålende resultater for besparelser for offentlig forvaltning. Og det foreslås å forlenge Statens innkjøpssenter og da sentraliserte innkjøp i staten. Det har vært en del debatt rundt det. Både med tanke på at SMB-markedet i stor grad utestenges, og Kjetil Østgaard i sykehusinnkjøp sier at det stemmer uke, og så videre. Vi tar ikke stilling til det, men vi bare registrerer at debatten der, og at det tildelt en rekke store avtaler som under hva skal jeg si, drift, men som ingen avsluttet enda. I tillegg så det verdt å merke seg også, jeg vet ikke om dere har sett det, men i dag på bygg.no så står det jo at staten anker inn Follo-avgjørelsen, erstatningssaken, hvor det ble pålanket, var det 277 millioner kroner, hvor de skulle avvist Condotto og tildelt Skanska. Der tappte man i tingretten, og man tappte i lagmannsretten. Og nå anker altså staten inn til Høyesterett i forhold til å få prøvd da erstatningsutmålingen, blant annet, og grunnlaget for avvisningen. I tillegg så vi jo kjent med at Fosen-linjen, det liksom the evergreen blant anskaffelsesmiljøet, den nå tilbake i EFTA-domstolen. Ble sendt tilbake av norsk høyesterett. Den ble anket inn til høyesterett, og den var tilbake i EFTA-domstolen. Og som dere kanskje husker, det var vel Carl Badenbacher som var tidligere president i EFTA-domstolen. Han sa jo nå på NHO sin anskaffelseskonferanse her i høst, at hvis den ikke kom tilbake til høyesterett, så var dette the end of rule of law. Og nå den jo tilbake i EFTA-domstolen. Så får vi nå se da, om det the end of rule of law, eller hva det nå Vi venter i hvert fall spent på avgjørelsen derfra, eller uttalelsen derfra. Og det ett enkelt spørsmål som stilt, og det om det et verdt brudd på anskaffelsesregelverket som medfører positiv kontraktsinteresse. Punktum. Så nå har man på mange måter spisset problemstillingen. Vi skal ikke ha noen take på det, men det noen avgjørelser fra E-domstolen, eller ikke noen, en avgjørelse fra E-domstolen, som har kommet i etterkant av Fosen-linjen, som har på mange måter sagt at det ikke et verdt brudd, men det skal være et vesentlig brudd.
Så sånn sett så man jo litt på kollisjonskurs mellom EFTA-domstolen og E-domstolen, så får vi se hva Høyesterett kommer frem til når den tid kommer. I tillegg så det verdt å nevne seg også at EU-domstolen har kommet med en avgjørelse, en italiensk avgjørelse, og det gjelder rammeavtaler i offentlige anskaffelser. Et veldig, hva skal jeg si, praktisk og tilbakevendende tema. Vi skal ikke stå her og utlede rekkevidden av avgjørelsen, men det kommer helt sikkert tilbake til i vårt frokostseminar som vi skal ha 12. april, hvor jeg tipper at et av temaene vil være rammeavtaler og betydning i denne avgjørelsen. Men det sentrale her er basically om den estimatet som oppgitt. For det første så den forpliktet å oppgitt estimat for å skape informasjon i kundgjøringen. Og så det da EU-domstolen som også går videre og sier at det estimatet, det blir på mange måter også en del av kontrakten. Så hvis du da kjøper ut over estimatet, ja vel, så ikke det legally binding lenger, og spørsmålet da om det blir en ugyldig eller ulovlig direkteanskaffelse. Det et ganske spennende spørsmål i grenselandet mellom anskaffelsesjusen og kontraktsretten, hvilket innebærer at her får vi opp igjen det som vi har snakket om her ved flere anledninger, opp igjen dette med lojalitetsplikt i kontraktsforhold, og i hvilken grad man forpliktet til å avrope. Og nå kommer også igjen spørsmålet, i den grad man har avropt, og har avropt for mye, ja vel, det også nå da ulovlig? Man kan jo liksom tenke seg, ja, nå begynner det å bli mye, men ser man i et leverandørmarked, så det tilbakevendende, altså i vår praksis så det tilbakevendende spørsmål, både avrop på rammeavtaler, kanskje oftest manglende avrop på rammeavtaler, som liksom en av, og det har ikke vi sånn topp 10-lista, men hadde vi hatt det, så hadde det vært der. Da var vi sånn sett ferdig med liksom, den gjennomgangen av praksis og høydepunktene. Jeg tenker at jeg starter ut med dette med leverandørsamarbeid. Er det noen spørsmål til det generelle rettsutviklingen før vi starter? Nei. Da setter jeg meg ned, egentlig. Du kjører. Som vanlig, har du vært her før? Så bra! Jeg skal kanskje ha noe sånn å trykke med også. Der den. Skal den virke også? Ja, det funker ikke, så da blir vi stående her. Yes! Vi kan starte. Der. Ja. Sist vi hadde frokostseminar, så fikk vi disse dokumentene på mail. Jeg tror ikke du har fått det. Ligger de innenfor linken på? Nei. Gjør du det, Grete? Kommer vi til å få dem? Jeg skal love deg at det kommer. Det pleier å ligge i link etter det vi kommer til å gjøre, som vi pleier å gjøre, kommer til å sende ut en questback. Hvor det blir spurt om hvor dårlig vi var, og gode vi eventuelt skulle være. Hva du synes om tema, og hva du ønsker å snakke om senere. Og så der vil nok presentasjonen ligge. Der vil den ligge. Kunne vi sett om dette funker, eller? Ja, alternativ er å skru den på, selvfølgelig. Ja. Før du ringer til IT, sjekk om kontakten jeg gir deg. Ja, greit. Det første vi skal snakke om, det altså dette med samarbeid mellom konkurrenter. Det ganske praktisk. Og så det, vil jeg synliggjøre for dere i de tre kvarterene vi skal snakke sammen, så vil jeg synliggjøre for dere at her det noen contradictions mellom konkurranseretten, som legger begrensninger på samarbeid, og anskaffelsesretten, som legger opp til samarbeid. Og da handler det om å finne den grensen, da. Og den det mange som har forsøkt å finne, bevisst eller ubevisst. Men jeg vil bare ta noen sånne grunnleggende utgangspunkter først, og her også har dere spørsmål som dere mer enn stille de underveis.
Når vi hadde tema sist, så ble Frida peppret, og det ikke derfor jeg står her. Men hun svarte godt for seg. Men det rett og slett en del spørsmål i denne seansen. Og dere må mer enn gjerne reise dere, også det som jeg ikke svarer riktig, eller svarer feil. Men jeg vil ta utgangspunktene, ikke sant? Konkurransereglene, de skal jo være regler som ivaretar konkurransen i et marked. Og i et anbudsmarked så er det jo ofte oppdragsgiver som setter betingelsene for konkurransen. Og det kan være at det settes betingelser knyttet til leverandørene. Det kan være betingelser knyttet til finansiell stilling på leverandørene, kapasitet, kompetanse og så videre. Og det skal også ofte være at det skal leveres et bestemt sted. Og derfor er det helt avgjørende når vi snakker om konkurranseretten at vi forsøker å avgrense et såkalt relevant marked, enten et produkt- eller tjenestemarked. Det avgrenses etter sin art hva som faktisk skal leveres, og så avgrenses det også geografisk hvor er det leverandørene faktisk befinner seg oppi dette. Men det som er utfordringen, det er jo at anskaffelsesregelverket, det legger opp til at du kan ha leverandørsamarbeid. Det er både at det kan være samarbeidende leverandører som da står solidarisk ansvarlig overfor oppdragsgiver, gjerne et type entreprenørbransjen, et arbeidsfellesskap eller et joint venture som etableres med en bestemt kontrakt og er ansvarlig overfor oppdragsgiver. Men også i den grad at du kan bruke i stor grad underleverandører på oppdragene dine. Anskaffelsesretten anerkjenner jo at tilbudene ofte blir kvantitativt bedre, altså i den grad dere kan samarbeide, ja vel, så får vi flere tilbud ofte. I den grad man ikke kunne levert, men kan samarbeide, ja vel, så får vi flere tilbud. Og så blir det også kvalitativt ofte bedre, fordi at man spesifiserer og konsentrerer seg om de tingene man faktisk kan. Helt konkret eksempel er hvis vi skal levere, eller vi har blitt spurt fra tid til annen om å levere som underleverandør, ikke av andre advokatselskaper, det kan vi ikke gjøre ofte, men for eksempel økonomiske miljøer, kan ikke dere stå som underleverandør til oss på denne kontrakten? Så sier vi ofte ja til det. Står vi ikke som underleverandør? Ja vel, så får ikke de levert. Vi kan ikke oppfylle kravspesifikasjonen. Vi kan levere som underleverandør, og da mener jo vi selvfølgelig at tilbudet blir kvalitativt et bedre tilbud. Konkurranseretten. Jeg skal ikke si at de har et annet utgangspunkt. Konkurranseretten legger opp til at her skal det være stor grad av konkurranse i det relevante markedet. Men i like stor grad som anskaffelsesretten, så er det i hvert fall min oppfatning at man ser mer på de negative effektene, både kvalitativt og kvantitativt, ikke på tilbudet, men på konkurransen i markedet. Og her kommer vi når vi snakker om anbudssamarbeid, prosjektsamarbeid, når vi snakker om grensen mellom anskaffelsesregelverket og konkurranseretten, så er det akkurat i dette skillet vi møter de største utfordringene. Utgangspunktene er relativt klare. Det man ofte tar feil på er jo man vurderer faktum eller vurderer markedet galt. Og så er det en rekke gråsoner i dette markedet også. Først veldig kort om konkurranselovens paragraf 10. Her er det jo alltid hyggelig for media å grave i anbudssamarbeid. Jeg skal ikke nevne, og når jeg sier anbudssamarbeid, så er det også en sånn misoppfatning i min verden, når de som har sin bakgrunn fra konkurranseretten snakker om anbudssamarbeid som noe som er ulovlig. Anbudssamarbeid er ikke per definisjon ulovlig. Det må vurderes konkret om man er konkurrenter, for å kunne si at det er ulovlig. Og her er det jo typisk, og der man ofte ser det, det er jo i bygg og anlegg. Og nå skal jeg ikke henge ut noen bransjer, for bygg og anlegg er
de store stygge ulvene på noen som helst slags måte. Men hvis vi ser på Konkurransetilsynet sin tildelingsbrev fra, for 2019, sier jo myndighetene, altså da NFD, til Konkurransetilsynet, de pengene vi bevilger til dere nå, de skal dere blant annet prioritere inn mot bygge- og anleggsbransjen for å avdekke konkurransekriminalitet. Da sier det seg selv da, at da er Lars Sjørgaards oppgave, som han også sa nå i en konferanse i Stockholm for ikke så alt for lang tid siden, at det er det han også kommer til å gjøre. Her er noen eksempler knyttet opp imot grenselandet mellom konkurranseretten og anskaffelsesregelverket. Det var noe som knipset? Eller var det bare inne i mitt hode? Nei. Dette er den saken som har fått det største fotavtrykket. Det har vært en sving gjennom EFTA-domstolen, har kommet til Høyesterett. Og det er denne saken som på mange måter har skapt mye støy. Jeg kommer tilbake til innholdet etterpå. Men det er rett og slett Oslo Universitetssykehus som avlyste en konkurranse. Så, og utlyste den på nytt på Ski Follo. Man endte opp med å gi et felles tilbud på fem delkonkurranser mellom Ski og Follo taxisentraler. Og så endte man da opp i tillegg til å få gebyr både i lagmannsrett og i Høyesterett. Så her er man, hva skal jeg si, i et helt annet marked, transportmarkedet, hvor det får ganske stor betydning for den enkelte leverandør. Det som er caset er at jeg forventer ikke, jeg har egentlig ingen forventninger, men det som er dannet grunnlaget og er det rettslige grunnlaget for forbudet, det er konkurranselovens paragraf 10. Jeg har lagt opp egentlig bare de viktige og sentrale begrepene. Og det helt sentrale her for dere å dra med dere nå, det er ikke bare den skriftlige avtalen, men det er også, hva skal jeg si, muntlige avtaler, men ikke minst også en type samordnet opptreden. Så det er ikke sånn at myndighetene må på mange måter finne den rykende pistolen, eller på engelsk, the smoking gun. Avtalen er skrevet under, blekket er ikke helt tørt enda. Det er ikke der vi er. I den grad man kan avdekke en samordnet opptreden i et marked, ja vel, eller en muntlig avtale, typisk gjennom et møte et eller annet sted, eller en telefonsamtale, ja vel, så er det tilstrekkelig. Og det skal være en avtale da åpenbart mellom uavhengige foretak. Det er helt ok at en stor internasjonal bygg- og anleggsentreprenør bruker et heleide datterselskap til å utføre entrepriser for seg selv, for eksempel. Mer utfordrende kan det være i den grad man har et regionalt forhandlernettverk, for eksempel. Det må man begynne å vurdere mer konkret. Det er blant oss jurister så er det veldig stor fokus på formål og virkning. Det skal ikke jeg bry dere så mye med. Men det man ofte sier er jo at det er ulike typer avtaler som per definisjon er konkurranseskadelige, som da man anser å ha seg til formål å vri konkurransen, og man trenger på mange måter ikke gjøre en omfattende vurdering av virkningen i det relevante markedet. Og så er det noen avtaler som på mange måter er fornuftige, mellom også konkurrenter, og da gjerne såkalte vertikale avtaler, mellom da mellom en hovedleverandør og en underleverandør, og underleverandør kan gjerne være en konkurrent, hvor man sier at ja, da må man gjøre en virkningsanalyse, og det er en mye mer omfattende case. Men jeg vil, før jeg går inn på prosjektsamarbeidet, så vil jeg bare raskt nevne de ulike typene av avtalene som man ser i et samarbeid mellom konkurrenter. For eksempel markedsdeling. Det er, jeg skal ikke si vanlig, men jeg tror det er mer omfattende enn det som er kommet frem. Det er rett og slett slik man avtaler og opererer i hver sin del av markedet. Man fordeler kunder, segmenter eller geografiske områder. Det klassiske eksempelet,
Det er jo NCC og Veidekke som fordelte marker i Trøndelag mellom seg nord, nei, sør, unnskyld, øst og vest for Nidelven. Der legger dere inn anbud, og der legger vi inn anbud. Det endte jo i domstolene som det måtte, med riktig nok fra tilsynet bøter, og så var det en dempningscase der på Veidekke. Men NCC måtte jo betale millionbeløp i 100 millioners klassen for det anbudssamarbeidet. Og det er egentlig en av de sånn store klassiske tilfellene. Altså, i min verden da, så blir det litt underlig, og det er mer sånn politisk greie, at da Veidekke dagen etterpå tildeles kontrakter for 1,3 milliarder for å bygge E6 fra Minnesund til Hamar. Sant? Sånn. Så skal ikke vi snakke for mye om det, Svetterje, men vet du hvem du jobber for på det tidspunktet? Men der er vi liksom, altså det er, der må vi se på, og der har du mulighet da for å avvise leverandører i en senere anbudskonkurranse, dersom du blir tatt for denne type konkurranseskadelig adferd. Det vi også ser er jo type prissamarbeid, hvor konkurrenter går sammen om prisingen av tilbud til det offentlige. Jeg var selv i lagmannsretten i den såkalte Grunnarbeid Gran Ekran-saken, hvor Grunnarbeid Gran Ekran var angivelig gjensidig underleverandør til hverandre i det vi advokater i hvert fall kaller Broni Steinkjær. Det er liksom ikke Madison County, men det er Steinkjær vi snakker om. Og der var rett og slett et samarbeid mellom det som da domstolene mente var to konkurrenter, og hadde rett og slett utvekslet kostpris, for de var gjensidig underleverandør til hverandre, og så hadde de også sendt over marginene. Og du har flere andre saker også fra konkurransemyndighetene, hvor du ser at man har samarbeidet på prisen, hvor den ene aktøren ligger da 7-8% jevnt over den andre aktøren. Så det er en ting jeg ikke bare sier, ja, men jeg skal ikke levere tilbud. Jeg leverer et tilbud som er så skyhøyt at jeg åpenbart ikke kan vinne, og så leverer du et lavere tilbud. Og det er når jeg sier prissamarbeid, så er det ikke utelukkende prisen vi snakker om. Sånn som vi har snakket om her tidligere, så snakker vi gjerne også ofte om hvilken type risikoelementer som er det som ligger i de kontraktene man inngår. Type betalingsbetingelser, garantiklausuler, og så videre og så videre. Er det elementer i kontrakten som kan ta ned prisene? Ja vel, så kan det også være ting man ikke skal snakke med sine konkurrenter om. Og da kommer det, som vi setter opp imot den øverste over også, så handler det om at man skal være ekstremt forsiktig med å utveksle informasjon mellom konkurrenter i forkant av en anbudskonkurranse. Også det forholdet at man ikke har til hensikt å inngi tilbud. Hele bakgrunnen her er at det skal være et konkurransetrykk. Og hvis man da på mange måter flagger og heiser det hvite flagget og sier, ja, men du, jeg skal ikke inngi tilbudet. Ja, men fint, da er den konkurrenten borte. Så kan man si, er det en avtale? Kanskje ikke. Er det en samordnet opptreden? Et enkelt tilfelle, kanskje ikke, men skjer dette flere ganger, og man får på mange måter, her er det et system, ja vel, så kan det tenkes å være. Begrensninger i produksjon eller salg, det er jo ofte ikke så aktuelt i et anbuds- eller i en anbudssituasjon, så jeg skal ikke si så mye om det, men det som er aktuelt, det er jo det at man utveksler konkurransesensitiv informasjon, og det skjer jo ofte i et anbudssamarbeid at man henter inn priser fra hverandre, henter inn priser fra ulike aktører, og så det kan også være ens konkurrenter, så her må man være ytterst forsiktig med å hente inn type pris og annet fra sine konkurrenter. Jeg skal ikke snakke om utveksling av konkurransesensitiv informasjon her nå, men dette er ett element, en typisk avtaleform, en typisk resultat egentlig av en avtale eller opptreden, som innebærer at man tilsynelatende vil bryte konkurranselovens paragraf 10.
Og hele formålet jo nettopp at som leverandør så skal du ikke vite, litt øyeblikk, skal du ikke vite konkurrentbildet ditt. Ofte så vet man jo at det jo X, Y og Z, og det vi som leverer, og nå fikk de så stort volum der, ja da kan de ikke ta det, og så videre. Så her handler det på mange måter, og du må finne forskjellen mellom det her å ha på mange måter lovlig market intelligence og business sense, kontra det på mange måter å utveksle den type informasjon. Så du må på mange måter ha, hva skal jeg si, beholde det konkurransetrykket inntil man da har levert tilbudene sine. Og det konkurranse med forhandlinger, ja vel, så det også spørsmål om man kan forhandle og være åpne i forhandlingene gjennom anbudskonkurransen også. Så her det viktig å holde sin sti ren. Dette med utveksling av konkurransesensitiv informasjon, hvis det aktuelt for dere, så kommer vi mer enn gjerne tilbake til det ved en senere anledning. Men det var ett spørsmål her før jeg går videre til prosjektsamarbeid. Man lurer på, du får jo etter anbudskonkurranse, får du utlevert, kan du få det an på innsyn i konkurrentene. Ja. Da får du jo ut en totalt i hvert fall. Ja. Så gjelder dette kun i en konkret konkurransesituasjon det du sier nå, eller det generelt? I utgangspunktet så gjelder dette i det relevante markedet, i den konkrete konkurransesituasjonen. Men så kan det godt være da, at og det gjelder i forhold til de kvalifikasjonskravene som er stilt opp, det gjelder i forhold til de kravstekken som ligger der, og de priser du har gitt på katalogen, la oss si for eksempel en entreprise da. Og så kan det godt være at dette en sånn type ad hoc, enestående, enkelvis anskaffelse, type bygging av en skole, eller noen andre type entrepriser eller leveranser. Så kan man si, ok, det utgangspunktet, en konkurranse og et marked om den kontrakten. Men hvis det like konkurranser, ofte hvor det på mange måter generiske ytelser som skal leveres, så kan det meget vel være at oppdragsgiverne bør være tilbakeholdende med å opplyse om konkurransesensitiv informasjon, nettopp for å ivareta hensynet til leverandørene. Men i en sånn situasjon som dette, hvor du da spør om priser til konkurrenten din, så ikke det på mange måter en avtale mellom den som spør og den som gir ut. Dette selvstendige vurderinger som skal gjøres av oppdragsgiverne etter offentlig lov. Men det vi ofte ser, det jo at man egentlig helt bluntlig aksepterer hva som da kommer fra oppdragsgiver. Så det kan brukes som en sentral for utveksling av sensitiv informasjon, men sikkerhetsventilen imellom her, det bør jo være oppdragsgiver som skal ta en selvstendig vurdering. Er du enig i det? Jeg er enig i hvert fall å supplere. Altså, regelen om å utveksle sensitiv informasjon, den generell, den gjelder alltid. Og så jo dette en av de liksom vanskeligste områdene i konkurranseretten, fordi det å se konkurrenten i kortene jo i utgangspunktet konkurransefremmende. Du vil jo vite hva konkurrenten gjør, du vil kikke konkurrenten i kortene. Eksempel, prisjegere i dagligvare. Hvis Rema setter ned prisen på bananer 2 kroner, så vil Norgesgruppen, Kiwi, gjøre det samme ganske raskt etterpå. I hvert fall kanskje 1,5 kroner eller 2,5 kroner for å vinne kunden. Det jo sånn som konkurransen fungerer, og egentlig konkurransefremmende informasjonsutveksling. Og så det som kalles konkurransebegrensende informasjonsutveksling. Det hvis SAS og Norwegian blir enige om, snakke om hva skal prisen være i morgen til pris for et fly til Milano. Det konkurransebegrensende, men en må liksom se på hvilken type informasjon, hvilken kontekst, og det skadelig eller ikke. Og der må en liksom ned i en virkningsvurdering, men det fryktelig mange vanskelige vurderinger som oppstår, og blant annet da i anbudssituasjon, hvor det konkurransefremmende å vite konkurrentens totale pris til neste runde. Det gjør at du er konkurransedyktig, men hvis du vet detaljprisene, enhetsprisene, så igjen så er det lett, så kan du legge det på akkurat samme nivå og ødelegge neste konkurranse. Så der har man på en måte satt grensen da, i anbudskonkurranse. Det kan jo meget vel være sånn at og hovedregelen på pris for eksempel, som vi kjenner til på forretningshemmeligheter, er at totalprisen jo åpen, mens enhetsprisen unntatt.
forutsatt at du ikke da kan ha regne med mer enn en ukjent. Det kan man jo som regel. Og da også enhetsprisen borte. Ja, og hvis du da som leverandør litt sånn sloppy med å ta vekk enhetsprisen dine, så det jo oppdragsgivers ansvar å beskytte den konkurransesensitive informasjonen. Det ikke avgjørende hva du som leverandør leverer inn. Nå går det oftere andre veien, men at det slags for mye enn for lite. Men der også, som jeg nevnte i sted, den sikkerhetsventilen, det da den offentlige oppdragsgiveren. Så selv om det konkurranse fremmede informasjon, eller fremmede informasjon, ja vel, så vil det være potensielt da skadelig for den det går ut over, og det vil si den som får, eller den som har gitt fra seg opplysningen da. Du med på det? Good. Var det flere spørsmål rundt akkurat dette med informasjonsutveksel i anbudssituasjoner, kan vi gjerne ta på et senere tidspunkt. Jeg tenker at det et relevant tema. Men prosjektsamarbeid, hva det da? Prosjektsamarbeid det jo på mange måter enkeltstående prosjekter og enkeltstående anbud. Hvert enkelt anbud i utgangspunktet ett prosjekt. Og der vi på mange måter prisgitt oppdragsgiver. Ja, hva det oppdragsgiver ønsker seg? Kan jeg levere? Kan jeg ikke levere? Og hvis jeg kan levere, kan jeg begrense konkurransen ved å tilknytte meg konkurrentene mine? Eller kan jeg ikke det? Det kan jo ofte være sånn det at man ønsker på mange måter å trekke til seg konkurrentene, nettopp for å ha kontroll på det. Og da har vi fått avgjørelser fra Norsk Høyesterett i Skifollow-avgjørelsen. I tillegg som da har vi en veileder fra konkurransemyndighetene som sier hva som hva skal jeg si, lovlig prosjektsamarbeid og hva som ulovlig prosjektsamarbeid. Og så det en evinnelig tilbakevendende case som vi advokater og jurister på mange måter etter hvert synes ganske bra. Det på mange måter en stor gråzone, og det må gjøres en konkret vurdering basert på de konkrete forholdene. Da det viktig for oss også å ha god dialog med kundene våre, nettopp for å sikre at vi har forstått den bransjen og de produktene vi opererer på tilstrekkelig vis. Så prosjektsamarbeid. Jeg kommer til å gå gjennom to typer tilfeller, de ikke så ulike, men prosjektsamarbeid som leder til ett felles tilbud. Og her snakker vi om prosjektsamarbeid mellom konkurrenter, ett felles tilbud som prosjektsamarbeid, og så det som vi også har snakket om her tidligere, det underleverandøravtaler, og det ganske vanlig som prosjektsamarbeid. Og som jeg nevnte innledningsvis, her møter konkurranseretten og anskaffelsesretten hverandre i svingdøren. Dette må ses i sammenheng. Konkurranseretten setter opp noen begrensninger på hva anskaffelsesjussen mener formålstjenlig. Formålet med konkurranseregelverket det å sørge for konkurranse i markedet. Så jeg skal ikke beskytte konkurrenten, men skal beskytte konkurransen. Mens formålet med anskaffelsesregelverket, det å få gode innkjøp, og ha fokus på kvantitet og kvalitet, og beste forholdet mellom pris og kvalitet. Så her ser vi at det noen utfordringer som vi skal prøve å trekke opp. Spørsmål? Ja! Ja, du nevnte at konkurransen skal gjøre sånn at det aktivt og kvalitativt i forhold til pris. Men i mange anbud så det ikke tilfellet. Liksom de sier at det åpent konkurranse, men det om at det en leverandør og en produsent som de søker etter. Og det gir jo ikke kvalitativt bedre pris. Nei, men det formålet med regelverket.
at du skal ha det beste forholdet mellom kvalitet og, og pris. Men det er jo ikke nødvendigvis alltid man forfølger det formålet. Men det er på mange måter det overordnede formålet med regelverket. Og så er det jo opp til oppdragsgiverne på mange måter å bestemme ja, hva er god kvalitet, og hvor mye er et kvalitetspoeng verdt i pris, da. Ikke sant? Men dette er på mange måter trafikklystesten, da. Når dere skal ut og kjøre i et leverandørmarked. Og det er jo, ingen av partene kan inngi tilbud alene. Da er det som ut... Ja, du har spørsmål? Det kommer jeg tilbake til. Hva tror du svaret er? Når jeg sier at det er en streng tilnærming, eller ikke jeg, men konkurransetilsynet sier det. Tror du det er mulig? Vi redigerer det opptaket. Yes, jeg kommer tilbake til det, og det kan vi også diskutere her, for det er nettopp det som er, vi mener er litt sånn utfordret med dette regelverket, da, ikke sant? Hvor konkurransehensynet, hensynet til konkurransen, får mye større betydning enn hva hensynet til oppdragsgivers behov, faktisk. For det kan godt være at den type samarbeid burde vært lov. Men det er sånn, burde, ikke er. Og det er for oss advokater, sånn forskjellen på noen bør og, eller skal og bør, den er ganske stor. Eller skal og må, eller skal og kan. Den kjenner dere til. Men for å ta trafikklysene, vi kjører på grønt. Vi vurderer på gult. Og er det viktig å kjøre over, så ja, kanskje får man ta en risiko da. Ja, men vi stopper i hvert fall på rødt. Og da er det jo slik at ingen av partene kan inn i tilbud alene. Ja, uten et samarbeid så blir det ingen tilbud da. Så det må være lov. Ja, det er ganske logisk. Nå skal ikke jeg suge dette for eget pris, altså. Det kommer rettslig begrunnelse på dette etterpå. Mens der hvor begge partene kan inngi tilbud hver for seg, da blir det jo to tilbud. Samarbeider det, så blir det bare ett. Og der er vi akkurat i situasjonen som du adresserte i sted. Ja, men hva hvis vi sammen blir bedre? Da er det min personlige mening. At da kunne du bevege deg over i gult, men det rettslige utgangspunktet, da er du fortsatt i det røde. Jeg er enig om det, ikke sant? Enig om det. Bra. Sånn som det er i dag. Ja, sånn som det er i dag, ja. Og så håper vi at det blir en, kanskje en ny rettstilstand om ikke så alt for lenge. Vi har ingen interesse i dette, vi er som er rettstilstand. Nei, det er ikke advokaten som snakker, det er... Det er leverandørene i juridiske tjenester. Ja. Ja. Vær så god. Tilbud som blir levert til. Ja. Så vet at den ene at det er svart på dele området. Og så blir man enig at hvis den andre parten er tatt det, så den ene er underordnet til en annen. Kan de switches, kan vi si at ok, da switcher vi siden over til oss og styrker vår tilbud. Det kommer alt an på, hva skal jeg si, utfallet. For hvis det er en prekvalifisering, ja, så jeg forutsatt at det er det da. Og du kastes ut, så kan du gå inn og være underleverandør i tilbudsfasen til en annen. Ja. Men hvis det ikke er en prekvalifisering, og du på mange måter har en vurdering, og du avvises ikke, men du bare vurderes dårligere, så kan du ikke gå inn og styrke tilbudet til en annen. Men etter at kontraktstildelingen er gjort, så kan du som underleverandør, eller tapende leverandør da, gå inn og styrke tilbudet. Men utfordringen er, ikke sant, er det avtalt i forkant, og prisene eller kvaliteten er bevisst skrevet ned, så er jo det et anbudssamarbeid. De gir to hester. Ja. Og
Det er mulig. Det er fullt mulig. Men jeg tenker litt sånn... ja, rettslig og kommersielt sett så er det åpenbart mulig. Men du står i en litt sånn halvugen posisjon da, som underleverandør når du ikke har utvekslet og sagt noe om kostprisen din og marginbild og så videre. Før du sier ja, men du, jeg går som underleverandør. For da er du jo sånn sett skudd ordentlig hardt til, hvis du da skal med. Men dette er utgangspunktene, og så har du da den gule situasjonen i midten hvor det er fornuftig å stoppe opp. Og det er, ja, men hva hvis bare en av partene kan inn i tilbud alene? Da er det greit å gjøre en vurdering, og det er greit å gjøre en vurdering uansett. Men det som er det sentrale, og hvorfor det er sånn, det sier Follo, ikke Follo Taxi, men det er rett og slett Høyesterett, sier det i Ski Follo Taxi-saken. Jeg sa at jeg kom tilbake til den saken, og her gjør jeg det. Og hele begrunnelsen for hvorfor det er sånn, det sier Høyesterett. Dersom når to aktører hver for seg har mulighet til å inn i tilbud til en oppdragsgiver i en anbudskonkurranse, vil de utsette hverandre for et konkurransepress. Det er sånn den formal tilnærmingen til det. Begge må da ta stilling til hvor fordelaktig deres respektive tilbud må være, hva gjelder pris og kvalitet, for at de kunne utkonkurrere de andre, for ellers kan oppdraget gå tapt. Dette konkurransepresset bortfaller dersom de to aktørene i stedet slår seg sammen og inngår et felles tilbud. Et slikt tilbud kan gi rom for å tilby oppdragsgiver mindre fordelaktige vilkår enn om de to hadde opptrådt selvstendig. Og så blir da spørsmålet, hva hvis leverandørene kunne, men ikke ville? Det er jo ikke hensikt å inngi noen tilbud, men jeg kunne gjort det. Da sier Høyesterett at det i ettertid kan konstateres at den ene trolig ble valgt å ikke inn i tilbud alene, har denne sammenheng liten betydning. Konkurransepresset består så lenge muligheten for et konkurrerende tilbud er til stede. Og der er på mange måter liksom den knallharde tilnærmingen til konkurransetilsynet, til Høyesterett, som de fikk tilslutning til i Høyesterett. Og her begynner man jo å få litt utfordringer med leverandørsamarbeid. Og særlig i forhold til det som ble sagt her i sted. Ja, men hva hvis disse to aktørene da, samlet sett, kan levere et bedre tilbud? Så sier altså Høyesterett at det har liten ingen relevans. Først så må vi ta vare på kundene våre. Ja. Da, det hjelper svært lite. Jeg synes at dere to skal samarbeide. Dere gjør det likevel. Altså det er rett og slett... Da må operativt på mange måter legge opp konkurransen slik at det skal samarbeides. Men det er man ofte ikke bevisst på. Og da må man jo se på ja, hvordan er det vårt marked ser ut, gjennomføre fornuftige markedsdialoger, og se på ulike kvaliteter hos de ulike leverandører, så må man jo på mange måter spisse dette på en slik måte at de faktisk ikke kan levere sammen, og da kan gå sammen. Men det har jeg ikke sett enda. Men til ditt spørsmål da, Ski Follo Taxi, det er den saken egentlig handler om. Det er et lite hjertesukk bak det der, men jeg skal prøve å skjule det så godt jeg kan. Men Ski Taxi, ja, ski taxi hadde kanskje 40 løyver, Follo, eller motsatt, Follo hadde kanskje 40 løyver, Ski hadde kanskje 50-60, 100 løyver. Konkurrenten i det anbudet var Oslo Taxi med 1000 løyver. Og så sier Ski og Follo Taxi til domstolene, tingretten, lagmannsretten og senere Høyesterett, vi har et bedre tilbud hvis vi er sammen. Da kan vi fordele kapasitet bedre. Og ja, vi kan jo gjøre dette her alene. Vi kan ta dette her alene, men da blir vi veldig strukket på kompetanse og får mindre mulighet til å kjøre ad hoc. Ikke sant? For dette er jo planlagt å reise mye av det. Og så sier Høyesterett nei, du kunne teoretisk levert alene. Da skal du levere alene. Og det er jo egentlig svar på spørsmålet. Altså, foreløpig er rettstilstanden veldig streng. Og da har du jo på mange måter situasjonen et lite øyeblikk. Hvordan... Nå sitter Oslo Taxi i salen, bare så jeg klarer det. Nå er det jo slik, men hvordan i all verden kom konkurranser over dette?
Det interessant. Det var jo en oppegående innkjøpssjef på Oslo Universitetssykehus som syntes at første konkurranse, den måtte vi avlyse. Andre konkurranse, prisene var litt høye, og kontaktet konkurransemyndighetene. På mange måter AMGA, og det oppfordres oppdragsgivere til å gjøre, og AMGI, eller i hvert fall, og det blir på mange måter et litt sånn negativt ladord, men de oppfordres til å rapportere, ikke sant? Og det oppfordrer vi også, oppdragsgiverne, til å gjøre. For anbudssamarbeid, det er på meg, det er konkurranseskadelig. Og så kan man være uenig eller enig om at dette er en god regel eller ikke, men slik er jussen slik den i dag. Det viktigste, det jo ikke liksom rygge inn i denne problemstillingen. Det viktigste er å ta en vurdering, og den vurderingen som jeg kommer inn i nå, ta en vurdering. Er det konkurrenter basert på kravspesifikasjonen, kvalifikasjonskravene, og hvordan oppdragsgiver faktisk har spekket opp denne konkurransen. Men en problemstilling som jeg bare har tenkt til å gi dere, det jo situasjonen som ser da deres, nå gir seg min også venstre, hvor A kan levere, men B kan ikke levere alene. Da sa vi jo i utgangspunktet at ja, men da er det greit at vi kan levere sammen, ikke sant? Men da må vi være litt forsiktige, og bakgrunnen for det jo at er det slik at B her, i vårt tilfelle som tettest på meg, kunne levert sammen med en annen konkurrent til A? Ja vel, da, om man for eksempel i den situasjonen som der, har eksklusivitetsavtaler. Man sier at ja, men du kan ikke levere på denne konkurransen, men du kan kun levere sammen med oss. Så binder du på mange måter opp denne leverandøren til deg, slik at du ikke får det konkurrerende tilbudet her ute. Det også problematisk og må vurderes i henhold til konkurranselovgivningen. Så i den grad man inne i en sånn type situasjon som dette, ja vel, det å drive og binde opp underleverandøravtaler, eller det å binde opp konkurrenter med eksklusivitetsavtaler, det utfordrende konkurranserettslig. Men det skjer i stor grad. Men hele forutsetningen for at dette et problem, det jo, ja men de konkurrenter? Er de aktuelle konkurrenter? Er vi aktuelle konkurrenter i det samme markedet? Er dette konkurrenter som jeg møter ofte? Da sier det seg ofte selv, og som jeg sa innledningsvis, så jeg skal ikke gå inn i en sånn relevant markedsavgrensning her, men vi definerer dette markedet i en produkt-tjenestedimensjon og en geografisk dimensjon. Og for anbudsmarkeder, også tidsmessig. For det den enkelte kontrakt som relevant. Det den enkelte kontrakt som relevant. Der glemte jeg deg, nå rakk du hånden i verden. Da skal du få lov. I det tilfellet med Skia og Fondal, hvis da den ene hadde vært underleverandør til den andre... Det kommer jeg tilbake til. Ja. Da det slik at om man konkurrenter i det samme markedet, ja vel, og vi aktive i dette markedet, og vi kan levere, ja vel, så det ikke anledning til å levere sammen. Så enkelt og så vanskelig kan det faktisk være. Men så har du også den der, ja, men potensielle konkurrenter. Ja, hva ligger i det å være en potensiell konkurrent? Jeg skal ikke her heller liksom dra hele testen for hvordan man skal vurdere dette. Men det å være potensielle konkurrenter, det har stor betydning i øvrige markeder. Min personlige mening at siden dette ofte et tidsbegrenset marked, og det den enkelte kontrakten man som på mange måter defineres opp som markedet, så har ikke det så stor betydning her. Men i den grad man enkelt kan omstille seg, i den grad man kan enkelt få tak i personell og annet, ja vel, så det en viss risiko for man også kan være konkurrenter, selv om man ikke selv oppfatter seg som konkurrent, fordi man aktiv i dette markedet.
Men det er alltid greit i denne type samlinger å sette opp en tommefingerregel. Og det er jo slik at er du i forskjellige bransjer, og det konkurransemyndighetene sier i sin veileder, en snekker og en murer kan åpenbart ikke gjøre det samme, så de kan samarbeide om en total entreprise. Det sier seg egentlig selv, og er det selvsagte. Mens derimot, leverandører innenfor samme bransje, de må vurdere. Og det var på mange måter denne grunnarbeid Gran Ekran, broene oppe i Steinkjær, hvor det var åpnet opp for deloppdrag. Grunnarbeid gjorde på mange måter grunnarbeidet, og Gran Ekran gjorde også grunnarbeid og broarbeidet. Og da kom han midt opp i denne situasjonen, at de var ansett for hele anbudet til å være konkurrenter, ikke bare på delanbudet. Så kjernespørsmålet vil jo da være, som dere må stille dere når dere sitter med disse budene, eller disse tilbudene deres, ville foretakene uten samarbeidet hatt en reell mulighet til å inngi separate tilbud? Og her er det sånn, ja, har vi mulighet til å inngi separate tilbud? Nei, vi har nok ikke det. Ja, kanskje det. Mitt viktigste råd til alle våre kunder, dokumentasjon. Gjør nå for all del en vurdering. Hvis dere ikke gjør noen vurdering, så får det konstruerte beviset på et senere tidspunkt svært liten verdi i forhold til det dokumentet som lå der på tidspunktet for vurderingen og beslutningen. Og så kan det godt være at man gjorde en gal vurdering, men man gjorde i hvert fall en vurdering, og man har dokumentert den. Og her er utgangspunktet. Det er konkurransegrunnlaget som er avgjørende. Det er konkurransegrunnlaget som setter opp konkurranseparametrene, og det er konkurransegrunnlaget som er helt, helt avgjørende for om det er potensielle eller aktuelle konkurrenter. Spørsmål? Anskaffelsesregelverket oppfordrer til samarbeid. Ja, jeg skal komme til det. For det her er det jo slik at det du må stille deg, og det stiller i hvert fall vi spørsmål til dere når dere kommer til oss, ja, oppfyller dere kvalifikasjonskravene alene? Ja, litt usikker. Da må dere gjøre en vurdering. Jeg har en helt konkret case nå, hvor garantiforpliktelsen i kontraktsperioden, den er skyhøy. Det er egentlig alt for høy, og vi har prøvd å få den ned. Den ene aktøren som da er med her, som i prinsippet kunne levert, men ikke får aksept fra banken sin for en så høy garantiforpliktelse, må på mange måter dokumentere opp det, for da han da går inn i en situasjon hvor han samarbeider med, da med en annen aktør. Kan man inngi tilbud i henhold til kravspesifikasjonen? Den varen, tjenesten man skal levere, kan du levere den? Det må dere ha en selvstendig vurdering av. Og hvis svaret på det er nei, og dere likevel ønsker å inngi tilbud, så må dere få noen andre til å levere. Eller hvis dere ikke har de tekniske eller faglige kvalifikasjonene som går på kvalifikasjonskravene, så kan dere ikke levere. Da må dere få noen andre. Men hvis dere kan, så er det begrensning konkurranserettslig. Og så er det gjennomføringsforpliktelsen i henhold til kontrakten. Det er mange kontrakter som er balanserte, og så er det mange kontrakter som er veldig ubalanserte. Og så er det spørsmål om, ja, hva slags kontraktsvilkår er det som ligger her? Disse kontraktsvilkårene, de kan jo ikke vi løfte alene. Ja, da må man få det dokumentert. Gjerne styrebehandlet, før man da finner en å samarbeide med. Jeg vil si for det siste eksempelet mitt, altså det tredje kulpet, det strekpunktet der, der skal man være forsiktig. Men for de to første, og særlig for den første, så er dette på mange måter kallet objektive størrelser.
Det en nystartet virksomhet. Det krever regnskap for de siste tre årene. Det det ikke gjort noe unntak fra. Jeg har lyst til å levere. Jeg ikke noen konkurrent med en svær IT-leverandør. Ja, ja, vi får gå i samarbeid da. Og så får man da får man opp spørsmålstillingen, og det har ikke jeg vurdert, men vil du da være forpliktet til å på mange måter prøve å løse opp i dette gjennom en spørsmål-svar-runde? Jeg vil jo regne med at man forsøker i hvert fall, men hvis man ikke lykkes, ja vel, så kan man jo kanskje samarbeide. Men hvis man lykkes og får løst opp dette, ja, men du, som nystartet virksomhet, selvfølgelig det hadde vi glemt, ja, da kan du ikke gjøre det. Så det en litt sånn vurdering man må være på vakt på. Og det også en realistisk vurdering ut fra nåværende størrelse. Og her på mange måter momentene. Det foretakets ressurser og kapasitet. Det noe annet å levere hyllevare enn å levere større investeringsprosjekter. Sant? Det ikke så himla mange leverandører som kan borre Follobanen eller tunnelen. Ja, det ganske mange leverandører som kan levere kontormøbler til forsvaret. Sant? Eller til patenter. Ja, hva foretakets mulighet til å tilgjenne seg manglende kunnskap og kapasitet? Ofte så det jo ganske korte tidsfrister. Man sprengt på kapasitet. Og så det sikkert, men jeg har jo for min entreprenørvirksomhet, eller for mine vikarer, så har jeg mine folk ute i annet arbeid. Riktig nok så de ansatte hos meg, men de leid ut. Kan jeg da samarbeide med konkurrentene mine på denne kontrakten? Kan være. Må vurderes. Hva gjort i tidligere prosjekter? Dette noe man ofte gjør? Også et moment i vurderingen. Og så det som jeg nevnte i sted, som et helt konkret eksempel på pulten min nå. Det ja, men jeg ikke i stand til å påta meg den økonomiske risikoen i prosjektet. Ja, vel. Da mitt råd til vedkommende, da får du dokumentere det i hvert fall. Og gjerne med et brev fra banken. Og så kan du ikke levere, da, for du kan ikke oppfylle disse kravene. Så får vi konkurrere med andre. Nei, unnskyld, samarbeid med konkurrenter. Og da det sånn risiko for å vinne anbudet ikke relevant. Litt oppi det her, ja, men vi blir jo bedre sammen. Og det på mange måter kimen til utfordringen her. Vi mener jo vi blir bedre sammen, men så har du denne formaljuridiske tilnærmingen til det, som på mange måter gir en sånn ikke optimal anskaffelsesrettslig løsning, men blir formaljuridisk av det konkurransrettslig korrekt. Da. Det som er relevant er jo at innkjøper trenger noen fagvisa, fagkompetanse, og så endrer jo fagtilbudet seg, sant? Nye produkter, nye tjenester, teknologi bare ruller. Og da vet du ikke at innkjøper hva han spør etter heller. Nei. Så det liksom utfordringer på tanke på det her. Ja. Det var kommet tilbake spørsmål, ikke sant? For jeg fant egentlig ikke noe å svare på. Nei, det er ikke noe svare på, men det der det er litt sånn, ja, utfordrende, fordi det skjer så mye utfordrende. Nettopp. Hvis to tenker at samarbeidet, den ene klarer ikke å ta den juridiske risikoen som ligger i for eksempel kontrakt eller oppdrag, eller kan man da samarbeide? Tenker du på den juridiske? Altså, type. Hvis den ene for eksempel har problemer med SSA eller hva det men den andre sier det, den risikoen tar vi. Og da finner man ut at da... Ja, så det er jo sjelden en juridisk risiko der. Det vil ofte være en risiko som på mange måter utløses kommersielt, som blir en eller annen prisdiskusjon. Men hvis den risikoen for stort at din virksomhet kan ta den, så må man jo få det dokumentert opp. Og da definerer man seg jo selv ut av det markedet, for den risikoen kan vi ikke ta. Og da kan man vel som et utgangspunkt også samarbeide. Men det du i gråsonen, og det som jeg sa her i sted. Altså det noen som veldig klare, og så det noen som i gråsonen. Og det du sier der er nok i gråsonen, men i den grad du velger å gjøre det, vær så snill og dokumentere det.
at du faktisk ikke kan påta den økonomiske forpliktelsen. Det ikke noe sånn bare på et ark, jeg kan ikke påta meg, men du må på mange måter få det vurdert da. Har du noen kommentarer til disse momentene, Sven Terje, før vi går videre til underleverandører? Det et veldig godt spørsmål. Det var et kjempegodt spørsmål egentlig, fordi hvis du ikke kan, så tror jeg du kan samarbeide. Men så det hvis du ikke vil. Sant? Styret ønsker ikke. Lånegiveren din ønsker ikke at du skal ta en så stor risiko. Da det så, i dag så antagelig så kan du ikke samarbeide. Men dette på en måte, dette hovedkritikken til den strenge linja. Det follower Ski Follow Taxi sier, ikke sant? At vi kunne gjort det, men vi vil ikke. Det styrevedtaket i din virksomhet. Bør ikke gå til konkurrenten før tilbudsfristen ute for å si sånn. Er du med? Og så har vi da hvor det åpnes for deloppdrag. Og her er det virkelig, nå er jeg litt på overtid, men litt for kort inn på pausen. Spørsmålet? Nei, du skal få kake og kaffe. Så ønsker du ja. Men så er man kanskje enig i hvordan, eller man uenig i hvordan konkurransegrunnlag utformet, så ønsker man samarbeidet om å påvirke endring i konkurransegrunnlag. Hvordan kan man love samarbeidet om konkurransegrunnlag? Ja, det et ganske godt spørsmål. I spørsmål og svarrunden. Ja, i markedsdialogen. Altså, det ikke noe veien for, det ikke noe veien for altså, i markedsdialogen at ja. Nå får dere igjen. De satt og lo av meg nå, for nå tenkte jeg mens du snakket. Hva var svaret? Jeg sa, ikke si det er ikke noe veien for. Det var det jeg som kom til. Det bør kunne gå, tenker jeg. Og gjør det på den måten. Men det er når på mange måter konkurranseparametrene er satt opp, så at det er utfordrende å samarbeide. Absolutt. Men kan man da heller gå til en felles organisasjon? Ja, altså jeg tenker en bransjeorganisasjon som EBA eller Energi Norge eller hvem det skulle være. Det på mange, blir på mange måter bare ett ansikt overfor oppdragsgiver. Det jo et eller annet samarbeid på baksiden her. Nå har vi spilt inn masse ting, dette passer oss ikke. Men i utgangspunktet så vil jeg mene at det bør være greit. Håndsopprekning? Nå er ikke jeg konkurranserettsekspert, men jeg bare blir litt bekymret hvis man utveksler informasjon om hvilke kontraktsvilkår man for eksempel kan akseptere. Ja. Det høres skummelt ut, synes jeg. Så er det nok noe med dialogen, da. Altså, her er det en, la oss si, den hoppeplikten, da, som ligger i litt underlig ord for øvrig, men som ligger i NS-ene, altså den norske standarden på entreprise, for eksempel, hvor det er hvor du har, er du uenig om om arbeidet skal utføres i hvilket stort omfang, ja vel, så er det pålagt å gjøre det, inntil 25% eller noe sånt av kontraktens verdi. Så kan du gjerne si som så her, ja, men du, det kan ikke vi få til. Det går ikke. Og si det til konkurrentene dine, det kan være litt utfordrende, tenker jeg. Men hvis man på mange måter, dette er vel noe høyt, hva om, ikke sant? Jeg tenker at vi er i en gråsone her. Jeg har i hvert fall ikke noe klart svar på det. Men i den grad det skal gjøres, så bør det gjøres åpent. Og det bør gjøres i dialog åpenbart med oppdragsgiver, og det bør liksom ikke skje på det skjulte rom og liksom finne hva man faktisk snakket om her, da. Være tydelig på å ta notater og så videre. Men jeg har ikke noe sånn. Jeg synes det er et veldig godt spørsmål, som jeg ikke har noe klart svar på, egentlig. Men det har jo... Ja, nå tenker jeg meg inn i pausen her, kan jeg merke. Kan ikke vi få lov til å diskutere oss og komme tilbake i pausen? Men nå er jeg keen på å komme igjennom. Er du... Ja. Men dere gjør ikke det sammen?
Det gjør, dere gjør ikke det sammen, ja. Det gjør det hver for dere. Du var Oslo Taxi-Vagen. Ja. Ja, men da har du ikke den avtalen I bakkant, ikke sant, om å påvirke sammen. Da gjør du det enkeltvis. Ja, men det utfordringen til damen med sine, det jo at man står sterkere sammen. Yes, dette blir en av de siste slidene mine. Dersom du kan, og det her min største innvending mot denne praksisen, det at dersom du kan, hvis konkurransen delt opp, og du kan levere på delprosjekter, ja vel, så kan du ikke gå sammen om å levere på hele prosjektet. Og det jo litt utfordrende. I hvert fall, når, og det sånn jussen I dag. Det noe utvikling der, ikke rettskraftig avgjørelse fra Danmark, I den såkalte veistripesaken, som gjaldt de gule og hvite stripene på veien. Der var det et par stykker som hadde samarbeidet, eller flere. Og der har man også noen uttalelser som går I motsatt retning og lemper på dette, men etter norsk rett I dag, så dette ikke lov. Kan du inngi på delprosjektene? Ja, vel, så kan du ikke samarbeide om totalentreprisen. Og det samme også. Dersom vi sammen blir bedre, ja vel, vi klarer å bli bedre sammen og på tildelingskriteriene, som på mange måter konkurranseparametrene, så ikke det relevant I vurderingen. Det samme med ski, follow taxi. Og så kommer jo åndskraftsregelverket på dette, så sier man, ja, men dere oppfordrer jo til samarbeid. Man oppfordrer jo til å dele opp kontrakter. Her sier man det nye som ikke nå nytt lenger, det jo at oppdragene kan velge å dele opp åndskraft I delkontrakter. Oppdragsgiver bestemmer selv størrelsen på og innholdet I delkontraktene. Og når man da tar lovgivers hensikt på alvor og deler opp kontraktene, så hindrer man jo de små og mellomstore virksomhetene å bli med på totalkontrakten. Og her det noe som må skje. For dette ikke bra. Men dette et resultat av en sånn type formal juridisk tilnærming. Etter min vurdering fra konkurransemyndighetene, og også høyesterett, men det gjeldende rett I Norge I dag. Jeg skal ikke bruke lang tid på dette. Vurderingen akkurat det samme. Hvor du bruker konkurrentene dine som underleverandører, så må du først vurdere om dere konkurrenter, og om du da kan bruke dem som underleverandører. Og det det eksempelet her, som på mange måter ofte det utfordrende, man ikke konkurrenter, ja vel, I den konkrete anskaffelsen, så kan man bruke de som underleverandører. Man konkurrenter I den konkrete anskaffelsen, så kan man ikke bruke de som underleverandører. Og så har du den situasjonen her, hvor du låser opp en konkurrent som da ikke kan levere, eller låser opp en underleverandør, og sørger for da at heller ikke C kan levere sammen med B. Det var I korte trekk, det jeg hadde tenkt å si. Det jeg ønsker at dere skal sitte igjen med, det liksom ikke detaljkunnskap på jussen her. Det jeg ønsker at dere skal sitte igjen med, det at det et samvirke mellom konkurranseretten og anskaffelsesretten. Det samvirke mellom anskaffelsesretten og konkurranseretten, det utfordrende materie. Det viktigste at dere har et bevisst forhold til situasjoner hvor dere skal eller ønsker å samarbeide med de som dere normalt opplever som konkurrenter. Det en konkret vurdering som skal gjøres opp imot hvert enkelt konkurransegrunnlag. Og om dere ønsker å samarbeide og kommer til å gjøre det, sørg for dokumentasjon. Hvis dere ikke mener at dere oppfyller kravspesifikasjonen og ønsker å samarbeide med en annen, sørg da også for dokumentasjon for at dere ikke oppfyller. Kommer konkurransemyndighetene da I etterkant, så står dere etter vår vurdering sterkere dersom de bevisene som ligger I saken gjort på et tidspunkt før man eventuelt går bruddet. Eller man har konstruert det langt I ettertid, kanskje helt ny anførsel I lagmannsretten.
da vi ute på vilspor. Jeg tar spørsmål i pausen. Jeg har fått ny, kjempeflink kollega fra Thommessen, som også tar spørsmål om det samme. Og så både Frida og Vilde her, så vi kommer til å være til stede i pausen. Yes, takk for meg! Temaet nå, det når kan oppdragsgiver gjennomføre lovlige direkteanskaffelser? Og da det jo som utgangspunkt fristende først å spørre, hvor mange her det som har gjennomført direkteanskaffelser opp med hånda? Det var ikke veldig mange. Flest alt i anbudskonkurranse. Det var ti. Det må det. Hvor mange som har gjennomført ulovlige direkteanskaffelser? Det var en hånd. Jeg skal ikke si hvor, men det var en hånd. Bra. Nei, altså utgangspunktet er jo i anskaffelsesretten noen av de mest stilte spørsmålene er jo hvilke feil begås, eller hva kan gå galt, hvorfor går det galt, og hvordan kan en unngå at det går galt. Og der tror jeg liksom det første en må erkjenne når en jobber med anskaffelsesrett og anskaffelser er at det gjørs feil. Altså, det kommer til å skje feil. Spørsmålet er bare å prioritere de riktige feilene. Dette er en sånn kategori 1 feil som en ikke skal gjøre. Ulovlige direkteanskaffelser, det skal en ikke gjøre. Før vi sier hva som er lovlig direkteanskaffelser, så kan vi ta et steg tilbake igjen og spørre når en egentlig innenfor anskaffelsesregelverket, for det er jo det dette handler om, innenfor eller utenfor. Og da kan vi repetere noen utgangspunkt. For det første av alt, vi husker anskaffelsesreglene, hva formålet? Jo, formålet er å sikre effektiv bruk av samfunnets ressurser. Det er liksom det utgangspunktet, det tankesettet en kommer med. I tillegg til at det offentlige skal opptre med integritet. Ut fra det utgangspunktet så har han definert et anvendelsesområde for anskaffelsesreglene. Det har en subjektside, det må være visse oppdragsgiver som omfattet av regelverket, og det har en objektside, det må være en type kontrakt som innenfor regelverket. Når det gjelder type kontrakt så jo det ganske vidt. Det må gjelde en varetjenestekontrakt eller bygge- og anleggskontrakt. Hva så det? Jo, det jo egentlig det aller meste. Og så står det i forskriften at det må være en skriftlig kontrakt, og da vil jo dere spørre, ja ok, inngår jeg en muntlig kontrakt da, så jeg utenfor, slipper anskaffelsesregelverket, veldig greit. I utgangspunktet så svaret på det ja, samtidig så det sånn at jeg aldri sett noen saker hvor dette har blitt utfordret, og som advokat så vil en jo sjelden rådgi til å inngå kontrakter muntlig. Det har noe med annen type risiko også, så jeg tror dersom en forsøker å strekke handlingsrommet på det vilkåret der, så tror jeg en raskt vil få problemer. Og så må det være levering av varer og tjeneste, eller bygge anlegg som sagt. Og så må det være en godtgjørelse, og det et ganske viktig vilkår. Det må være ytelse mot ytelse, det må skje en betaling eller en annen form for kompensasjon. Hvis det en ren gave, så det ikke en anskaffelse. Hvis det offentlig bare gir noe, da har vi et annet regelsett, statsstøttereglene, som fort vil komme i spill, fordi du kanskje uten videre gir gave til en aktør i markedet og ikke de andre. Men anskaffelsesrettslig så er ikke gave en anskaffelse. Og så dette godtgjørelsesbegrepet, det ganske vidt. Jeg har vært borte i en del saker hvor klienter kommer og sier vi ønsker å gjennomføre et samarbeidsprosjekt. Vi litt usikre på om dette samarbeidsprosjektet egentlig en anskaffelse. Er det noe som en kjøper her? Eller er det bare begge to som går sammen om å gjøre noe og gjennomføre et prosjekt? Og da utgangspunktet at du må se på betales det noe, er det en fordel som noen får? Denne betalingen kan skje på mange måter. Det kan være betaling direkte, det kan være kostnader som du ellers ville hatt, som du slipper. Kostnader som den andre samarbeidspartneren tar. Så utgangspunktet er at det er vanskelig å organisere seg til et samarbeid og på den måten komme utenfor reglene. Men det et visst handlingsrom der. Og så for å ta et eksempel fra praksis da, for å illustrere hvor vidt dette begrepet er. En kjent sak fra EU-domstolen handler om dette La Scala, dette kjente operabygget i Milano, hvor entreprenøren skulle påta seg en del arbeider i andre prosjekter, og i tillegg så sa han, ja, jeg skal fikse dette operataket, jeg skal restaurere gratis. Og så spørsmålet, ja, ok, men er det en anskaffelse da? Du restaurerer et tak, men du får ikke noen penger for det. Det som da hadde skjedd var likevel at italienske planmyndigheten hadde gitt en bygningstillatelse. I Italia så må du betale for den bygningstillatelsen, men entreprenøren her hadde betalt en lavere pris for bygningstillatelsen i et nabobygg.
Det EU-domstolen da sier at dette må ses i sammenheng, og den lavere betalingen for bygningstillatelsen som du fikk i nabobygget, det var, måtte ses på som en betaling for det du gjorde i operabygget. Så viktig å huske, godtgjørelsesbegrepet er vitt. Og så neste utgangspunkt er jo i tillegg til at det må være et subjekt, oppdragsgiver, et objekt, en kontrakt, så må det være over 100 000. Den er en ganske grei regel å huske. Under 100 000 så er du i utgangspunktet så er du ikke omfattet av anskaffelsesreglene. Kommer litt tilbake igjen til dette med terskelverdier. Og så tenker jeg ikke å si veldig mye om forsvars- og sikkerhetsanskaffelser, men i EU-traktaten og EØS-avtalen så er det slik at en del forsvarsanskaffelser eller en del forsvarsinnkjøp er helt utenfor anskaffelsesregelverket. Det gjelder hvor det er nasjonale sikkerhetsinteresser og hvor det er klassifisert utstyr. Og så vil det være noen anskaffelser som omfatter forsvarets eget regelverk, og så vil det være en tredje kategori som er omfattet av de vanlige anskaffelsesregelverket, når forsvaret kjøper kontorutstyr eller vanlige varer og tjenester. Og så har han jo, som sagt, subjektsiden. Hvilke aktører er det som er omfattet av anskaffelsesregelverket? Ja, det er jo sentraladministrasjonen, stat, fylkeskommune og kommune. I tillegg så er det da i klassisk sektor, altså vanlige kontrakter. Utgangspunktet i klassisk sektor, det er der det offentlige handler. Hva er det offentlige? Jo, stat, fylkeskommune, kommune og offentlig rettslige organ. Hva er offentlig rettslige organ? Offentlig rettslige organ er offentlig eide foretak, eller offentlig eide organisasjoner, som driver et samfunnsnyttig formål, altså NRK Innovasjon Norge. Så vil en ofte få noen spørsmål. Er dette et offentlig rettslig organ som driver en samfunnsnyttig tjeneste, eller er det et offentlig eid foretak som driver næringsmessig? For det vil en se, i klassisk sektor så er ikke offentlig foretak, det er ikke omfattet. Så hvis du driver næringsvirksomhet og er eid av det offentlige, utenfor regelverket, klassisk sektor. Hvis du driver samfunnsoppgaver, innenfor regelverket. Og så har han jo forsyningsforskriften. Og i forsyningsforskriften så vil dere se at de aktørene som er innenfor, det er en litt videre gruppe av aktører. Offentlig foretak vil være omfattet. I tillegg andre som har enerett til vannforsyning, enerett til å drive strømnett, særrett, vil også være omfattet. Det som er forskjellen er jo at det er tilleggsvilkår i forsyningssektoren om at du må drive forsyningsaktivitet, vann, strøm, post, transport, havneanlegg, terminal, flyplassanlegg og så videre. Og så tilbake til hovedspørsmålet da. Dette er anvendelsesområdet til reglene. Hvis en da går tilbake igjen til hovedspørsmålet, hva er en lovlig direkteanskaffelse? Jo, det er jo da en anskaffelse som enten er utenfor regelverket, du må ikke følge regelverket, eller en anskaffelse som er innenfor regelverket, men hvor det er unntak fra kunngjøringsplikten. Så du slipper å kunngjøre. Du kan bare gå rett i forhandlinger, du kan bare gå rett i dialog. Og så prøvde jeg å gjøre dette her, hvordan kan jeg si dette her på en litt enklere måte da? Hvilke lovlige direkteanskaffelser har en? Og hvis dere skal huske en ting fra mitt foredrag, så er det egentlig 11 sanger. Hvis dere husker disse sangene her, så har dere et veldig godt grep på lovlige direkteanskaffelser. So small. Altså hvis du er, som Carrie Underwood sier, hvis du er veldig liten,